Da jeg med i en pei. I går da jeg våknet, skjønt jeg ikke var. Som vokste seg større, der rumpa var bar. Han var ukjent, men jeg gir han skår en syv. Han var min nummer 11. Hvor mange ganger skal jeg bli lurt? Gutta sier de elsker meg, men drar når de har purt. Vet aldri hvordan kvelden ser ut. Om jeg går under bordet, vil jeg bli kalt den. Thank you.